Nei. Før du gjør noen ting, så må du barbere deg. Jeg må barbere meg? Her var det jo drag i forrige uke. Det er ikke drag igjen, liksom. Hvorfor skal man barbere seg? Ok. Jeg prøver å lure meg selv til å tro at jeg har blitt sånn easy på det. At det er sånn, bare bring it on og bare, det er samme hva det er for noe. Jeg bare gjør det, liksom. Det er ikke sånn, vet du. Nå er jeg bittelitt engstelig, for det her er jo litt creepy. Vi skal gå inn her. Ja, men hei. Jeg skjønner ingenting. Nei, men det er vel meningen, da. Ja. Ja. I'm Harry Potter. Jeg har fått beskjed om at bak denne døra her, store auditorium, der skal det skje. Så utrolig kult. Dæven så kult. Men hva skjer nå? Ja, alle vet hvem du er. Hæ? Hva har du gjort for noe nå? Hva har jeg gjort for noe nå? Ja. Siden du har gjest i ting? Jeg har det, ja. Ok. Jeg har blitt fanget i... Jeg har blitt fanget i historien. Thomas, forresten. Er du sikker på at det går bra i dag, Harry? La meg få introdusere meg selv. Gylde prins Gullmedal. Harry, gutten min, kom hit. Djervel, hva sier vi når en professor spør deg om noe? Vi sier ja, professor. Ja, professor. Kan de si det? Ja, professor. Dette er veldig viktig siden de skal ha rest med slur, ikke sant? At... Jeg skal ha hva for noe? Ja, rest med slur. Nå tror jeg professor slur kommer. Gå og sett deg, du, Harry. Dere vet godt hvorfor dere er her. Ja, professor. Potter? Ja, professor. Vi åpner på side 159. Potter, har de forstått teksten? Ja. Reis opp. Du skal gi den siste touch til denne leksiren. Og da må du mene det. Fra hjertet. Opp fra hodet. Er det forstått? Ja. Ja. Lumos elixirum maxima. Hva i alle dager er dette for dette bråk? Nå er det bra å fant det. Ja, de får lese dette høyt. Ja. Kjære Harry Potter, du skal nå kjempe for Galtvort-skolens ære under det årlige Norgesmesterskapet i Rumpeldunk. Kampen starter snart, og du har mye å lære så fort deg ned til Oslo sentrum. Magiske hilsener fra Harjold Rønnestump. Hvis stopelimen ikke fungerer, kan du jo alltid ta trikken. Dette er stas. Trikken om Harry Potter. Ser du hvem det er? Harry Potter? Wow! Ja! Ja.
Ok, da har jeg fått beskjed om å skifte til korrekt rumpeldunk-antrekk. Ok, da vi klar for Norgesmesterskap. Hallo? Hei. Det du som sjefen? Ja. Ja, du kan si det. Hallo, Thomas. Hei, Kai. Hei. Men hva, jeg skjønner ikke dette her. Ja. Hva er reglene her? Reglene er jo... Lagene får da poeng ved å kaste sluffen. Det er da to spillere på hvert lag. Knakkere, som da holder på med klabbene. Snitchen kommer ut i kampen først etter 17 minutter. Speineren kan begynne å jage etter den etter 18 minutter. Ja. Som jager kan du holde sluffen og blokke. Du kan sitte over siden knakker hvis den ikke har ball. Da. Og da kan hvem som helst ta den ballen? Kun jager og keepere. Nettopp. Du kan spille jager først, jager. Og så speider etter hvert. Dumst du gjør som jager, det er å stå rett ved siden knakker. Ja. Ja! Ok, nå er vi i gang. Ja. Hvor mange klabbeballer er det? Tre. Vi har to, så det gir oss klabbekontroll. Når du blir klabba, så må du gå av solbrunnen, og så må du løpe tilbake til malen din og tatt dem. Og så kan du begynne å spille. Og blått kort. Thomas, neste angrepp er du med. Ok! Neste angrepp er jeg på. Strang bukser, vet du. Thank you. Oi! Oi, sorry. Oh, sorry. Hva skjer da? Jeg skjønner ikke hva som skjedde. Er det sant? Det er ikke lov. Ja, bra. Ja, pallebåndet. Det er bra. Det er veldig bra. Ja, veldig bra. Veldig. Ja. Det er så gøy. Og gratulerer med seier, da. Ja.